Du lever til å være redd? Å, hei, beste engelsk. What? Du lever til å være redd, min. Hvis det er dritt, så du lever til å være redd. Jeg glemte meg. Jeg lever til M17. Nei, jo. No, it sucks. Like, you get cheap metal, cheap toothbrushes, toothpaste. Excuse him, sorry.